Hei, nå skal jeg si litt om fordeler og ulemper ved screening. Og det er knytta til noe av den debatten vi har hatt, og som vi kanskje også fremdeles har, om mammografiscreening. Screening betyr å sile, og som jeg har nevnt tidligere, så screener man for å kartlegge sykdom eller tidlige stadier av en sykdom for å kunne behandle eller redusere forekomst, eller redusere dødelighet av sykdommen. Man gjør det ofte i store befolkningsgrupper, og sannsynligheten eller risikoen for å få diagnostisert en sykdom er relativt liten. Så at det er mange kvinner som må screenes for at man skal detektere noen få tilfeller, eller redde noen få tilfeller. Men målet er å redusere dødeligheten av sykdommen det screenes for, brystkreft i det tilfellet her. Mammografiscreening har fordeler. Redusert dødelighet av sykdommen og mer skånsom behandling. Men den har også ulemper som falske positive screeningresultater og deteksjon av saktevoksende svulster eller overdiagnostikk med påfølgende overbehandling. Man har også intervallkreft, økt forekomst av DESIS og en økt oppmerksomhet rundt sykdommen. De tre siste faktorene er faktorer som man sannsynligvis også ville hatt, selv om ikke screeningen hadde vært der. Mammografiscreeningen er i Europa og i Norge er tufta på de europeiske retningslinjene, både de som går noe tilbake i tid, men også nyere retningslinjer. Men vi har også IARC, eller WHO sin håndbok i brystkreftscreening, som anbefaler screening for kvinner i alderen 50-69 år og 70-74 år. Det er også gjort en ekstern evaluering av screeningprogrammet i Norge, som har positive konklusjoner i forhold til videre drift. Det som nå er veldig spennende er de nye europeiske retningslinjer, som er tufta på en solid gjennomgang av evidensen, og som nå finnes på nettet, og som er tilgjengelig, hvor all dokumentasjon er tilgjengelig om hele prosessen bak retningslinjene som nå publiseres. Det har vært mye diskusjon om mammografiscreening i Norge. Også internasjonalt. Men jeg tror vi har hatt en veldig sterk og polarisert debatt i Norge. Og man kan spørre, hva er det som diskuteres i debatten om mammografiscreening? Siden det screenes for mammografi, med mammografi for brystkreft i Europa, i USA. Stort sett på alle kontinentene. Mortaliteten, eller dødelighetseffekten, diskuteres, til tross for at det er mange studier som nå viser, også samlestudier, resultater fra randomiserte, kontrollerte trials, at dødeligheten er redusert med 20-30% blant de som inviteres, altså samfunnseffekten. Når vi ser på de som faktisk møter til screening, så er effekten opp til 10-20% høyere, altså en reduksjon på 30-40% i brystkreftdødelighet blant de som møter til screening versus de som ikke møter. Diskusjonen nå går på om det er effekten av en forbedret behandling som er årsaken til den reduserte dødeligheten vi har. Det er et vanskelig spørsmål, på grunn av at screeningen har nå gått over tid, og man er avhengig av en lang oppfølgingstid for å kunne beregne dødelighetseffekten av screening. Samtidig med at tiden har gått, så er også behandlingen blitt bedre. Både kirurgisk, men også medikamentelt. Så her er det sannsynligvis en blanding av screening-effekten og av behandlingen. Det som er viktig når en beregner dødelighetsreduksjon av brystkreft som følge av screeningen, er at man har individdata. Sånn at man vet hvem som er invitert og hvem som er screena.
Uten det så blir det økologiske studier, og de ikke egnet til å trekke konklusjoner på om screeningen reduserer dødeligheten eller ikke. Vi har de falske positive screeningresultatene. Og i Norge så har vi gode analyser, og vi har gode data på hvor stort det omfanget er. I løpet av en 20-årsperiode kan kvinner som starter å screene seg når de 50 år, forvente at den kumulative risikoen på om lag 20%. Andre opererer med atskillig høyere tall. I USA så recall-raten, eller etterundersøkelsesraten, 4-5-6 ganger høyere enn i Norge, og dermed så blir også den kumulative risikoen mye høyere. Opp til 60-80%. Å bli kalt tilbake for en etterundersøkelse kan være forbundet med uro og angst. Det må man ta på alvor, selv om studier viser at den uroen forbigående. Intervallkreft diskuteres også, at det kan gi en falsk trygghet, og at tilfellene kan være oversett. Selvfølgelig skjer det glipper i mammografiscreening, som i all annen diagnostikk, og det kan føles som en falsk trygghet. Men det kan også være at brystkjerteltettheten såpass tett at det kan være vanskelig å finne svulstene. Og noen svulster, noen få, sågar ikke synlige på mammografi. Men vi vet å ha gode analyser og god kontroll på intervallkanserne, og vi vet at 4-5 av krefttilfeller blant deltakerne i screeningprogrammet intervallkreft. Altså ikke 4-5, men hver 4.-5. kanser som detekteres blant deltakerne intervallkreft. Så kommer vi til den store utfordringen, som overdiagnostikk. Saktevoksende svulster. Det store metodiske problemer i forhold til å beregne omfanget overdiagnostikk. Og vi vet ikke hvilke svulster dette